I Tyrkia det vanlig at alle hus har solfangere på taket for å lage varmt vann. I Tyskland har det blitt vanlig med solcellepanel. Jeg, min svigerfar og egentlig hele slekta i Hedmark, vi liker å hogge vår egen ved. Det å kunne skaffe sin egen energi viktig for mange av oss. Derfor gleder jeg meg til å få høre Powerhouse-alliansen, gjengen som skal bygge Norges første næringsbygg som selvforsynt med energi. For å lede samtalen, ta imot Inger Zetov. Mitt navn Inger Zetov, som dere hørte. Jeg kommunikasjonsdirektør i Hydro. Og jeg har gleden av å presentere et fantastisk samarbeid som vi kaller Powerhouse. Powerhouse et samarbeid om å bygge hus som produserer mer energi enn de forbruker. Det en fantastisk tanke. Plusshus kaller vi det. Det foreløpig et initiativ, et stort og viktig initiativ. Men vi håper og tror at det skal bli mye, mye større. Og nå kommer Einar, og da blir det stort. Med meg da har jeg de fem første i dette initiativet. Fra venstre da, Zero-sjef Einar Håndlykken. Og så har vi Bjørn Horn i Entra Eiendom. Og så har vi Per Ola Ulseth i Skanska, Kjetil Thorsen i Snøhetta og Svein Rikard Brandtzæg i Hydro. Dette Powerhouse-alliansen. For ett år siden så sto Hydros konsernsjef Svein Rikard Brandtzæg akkurat her og snakket varmt om Hydros fantastiske energieffektive bygg ute i Europa. Og det synes Einar og Zero var vel og bra, men han ga oss en utfordring. Hvorfor gjør dere ikke dette i Norge? Og det var foreløperen til Powerhouse, som et initiativ, som jeg sa, en dugnad for å fremme utbredelsen av energieffektive bygg. Men som kjent, her på Zero-konferansen, så det ikke bare fine ord og tanker. Her skjer det ting. Og nå, ett år senere, så bygger allerede Powerhouse-alliansen, Norges første og verdens nordligste plusshus. Og det skjer i Trondheim. Så Einar, hva i all verden det du har dratt i gang? Jeg føler vel ikke at det bare jeg som har dratt i gang det her, men det har jo blitt en, ja, en verdensledende koalisjon der, hvor vi ligger helt i front på teknologien for å prøve å gjøre noe med i hvert fall et av de største miljøproblemene vi har, som sløsing med energi. Vi vet at bygg allerede står for 40% av verdens energibruk, og at vi risikerer at det kan øke kraftig i årene fremover. Så det jo i hvert fall et av hovedformålene med dette initiativet, å gjøre noe med det. Og hva det som har skjedd siden i fjor, siden vi stod her sist? Nei, nå har vi jo fått inn noen nye aktører. Da. Veldig spennende, og vi sentrale aktører på området. Så det jo en veldig viktig ting, og så har vi jo klart å få på plass det første prosjektet i Trondheim, eller få på plass, men vi i hvert fall godt i gang der. Og så skal vi vel kanskje fortelle litt om noe mer etter hvert også. Ja, og sist i fjor, da Svein Rikard gikk gjennom sine fantastiske prosjekter i Europa, så gikk han gjennom for eksempel et bygge i Milano, som dere ser her, som Milano, som Vodafones hovedkvarter i Milano, og et par andre energipositive bygg. Og da gir jeg egentlig ordet til deg, Svein Rikard. Hva det som så spesielt med aluminium, som gjør at det en viktig komponent i energipositive løsninger i bygg? Ja, først av alt så det jo veldig positivt nå at vi har fått i gang dette her i Norge, fordi at Hydro har jobbet med energieffektive byggløsninger i mange år. Vi har bygd vårt eget bygg i Bellenberg i Tyskland, som vi ønsket skulle bli energineutralt. Men det ble faktisk energipositivt. Det vil si at det bygget produserer mer energi enn det forbruker. Og jeg har i ettertid levert flere bygg rundt omkring i Europa. Det ene bygget som dere så bilder her, det et bygg i Milano, der det riktig nok koster noe ekstra å få det energieffektivt,
Men den tilleggskostnaden har en tilbakebetalingstid som veldig kort. I Italia på Milano sitt hovedkontor, som har bilder her, så tilbakebetalingstiden på ekstrakostnaden ved at det bruker bare halvparten så mye energi som alternativene, cirka 2 år. Og det veldig lønnsom investering. Og det jo det vi ønsker også å få til her i Norge, at vi bruker da materialet som Hydro ekspert på. Aluminium et fantastisk materiale, fordi at det kan formes i veldig kompliserte former. Og når vi skal bygge et energipositivt bygg, så krever det kompliserte profiler, der det aluminium sine beste egenskaper som kommer til sin rett. Og derfor så har vi jobbet med dette i mange år. Hydro har jo jobbet med energi i 106 år, og det ligger litt i genene våre at vi ønsker å være energieffektive, og derfor var det naturlig for oss å satse på energieffektive byggløsninger, som vi da har videreutviklet så langt at vi nå også har kommet fram til energipositive bygg. Og vi vet jo at byggene står for 40% av verdens CO2-utslipp og 40% av energiforbruk, så dette er et veldig viktig område å få spredd anvendelsen for rundt omkring i verden, også her i Norge. Kan du si noe om hva slags respons vi har fått siden Powerhouse kom i gang? Det har vært en fantastisk respons her i Norge. Vi har fått mange nye interessenter. De som står på scenen her er jo et godt eksempel på det, men det er mange flere også som nå melder sin interesse. Og det er veldig positivt at vi nå kan få flere med, for vi vet ikke om noen som kan gjøre dette helt alene her i Norge. Kan vi bygge et energipositivt bygg i Norge? Og vi har jo et konkret prosjekt i Trondheim, og hvis vi kan få det der, så kan vi få det til hvor som helst i verden. Bra. Så vi føler at vi har fått en liten snøball til å begynne å rulle, og vi håper at den snøballen skal bli så stor som mulig. Så har vi heldigvis med oss Snøhetta også, og når jeg sier heldigvis, så er det fordi... Hvis dere ser på bygget bak meg, det da en fantastisk historie fra Bellenberg i Tyskland. Det et energipositivt bygg som produserer mer, mye mer energi enn det forbruker. Men spørsmål til deg, Kjetil. Må det virkelig være så stygt? Det godt at du stiller det spørsmålet. Hadde jeg sagt det, så hadde vi fått av Rikard her. Altså, det handler jo selvsagt om form. Men i mye større grad så handler det da om tilpassing av ny teknologi og forståelsen av hva som egentlig energipositiv produksjon. Og det betyr at en må nok forberede seg på at estetikken kommer til å endre seg. På samme måte som form follows function i en periode så får vi nå form follows environment. Og det betyr at det ingen som vet nøyaktig hvordan disse bygningene kommer til å se ut, og forventningen til en klassisk oppfatning av arkitektur, den vil forsvinne. Fordi det så mye, og det så mange elementer som skal på plass, før en faktisk greier å få gitt form til energipositive bygg. Nå har vi et bilde bak oss av Brattørkaia, der hvor Norges første plusshus skal ligge. Og det jo, det jo et fantastisk, en fantastisk beliggenhet, og jeg lurer på... Kjetil, hvilke muligheter ser du her? Alle tomter har store muligheter, men denne har spesielt mange. Den ligger på et sted i Trondheim som forbinder vann med by. Den har broforbindelsen over jernbaneanlegget. Den sitter på et sted i en bygningsrekke, men allikevel med 3 åpne sider som gjør at muligheten for å forme huset ganske stor. Så det betyr at en har mye frihet, samtidig så det innenfor by. En bygningsstruktur som eksisterer, og så det faktiske forbindelsesledet mellom vann og by. Så hvordan jobber dere konkret med å løse denne oppgaven? Nei, vi angriper det litt sånn som vi gjør med andre oppgaver, men i dette tilfellet så handler det jo veldig mye om å høste informasjon, så vi bruker parametrisk design for å komme i havn, og det vil si at en tester ufattelige mengder med informasjon, som så legges inn i dataprogrammet, og så genererer den utifra variasjonen av vind, sol, håndteringen av sosial setting, uteplasser, avskjerming, en hel serie av parametre opp til kanskje 150-160 parametre til sjuende og sist, som så med på via dataprogrammet og former dette huset. Så derfor sier jeg, vet ikke hvordan det kommer til å se ut. Kanskje blir fint, kanskje blir stygt. Spiller ingen rolle, sleng det på produsere energi. Veldig bra. Da går vi videre til de som faktisk skal bygge Norges første plusshus, og det Skanska.
Og det jo ikke akkurat, med fare for å fornærme noen trøndere, så det vel ikke akkurat sydentemperaturer og optimale forhold for solenergi, for eksempel. Men hva de største utfordringene, Per Ola? Det kunne jo selvsagt å ligge på en enda mer solrik plass enn Trondheim. Oslo og Kristiansand hadde vært minst like enkelt. Så sitter vi i dag da, og skal jobbe med å tenke noen av oss opptatt av at dette skal bygges. Så samtidig som at Kjetil og hans kolleger designer, så tenker noen av oss byggbarhet. Det spennende. Så nå vi i den fasen hvor vi snur alle steiner. Hva de gode løsningene vi skal gjøre? Skal vi tenke enkel eller dobbelt fasade? Skal vi ha ventilasjon som naturlig? Eller skal vi ha en mekanisk? Skal vi satse på å få til det bygget helt uten behov for kjøling? Så det ganske mye steiner som skal snus, og ganske mange kunnskapsrike mennesker som skal utfordres. Det holder vi på med nå, så vi har det egentlig ganske gøy. Ja, så bra. Har dere valgt, har dere landet på løsningene? Vi har begynt å sirkle inn de helt sentrale tingene som vi vet nødvendige for å få det til. Men vi har ikke valgt helt konkret produkter og dippedutter som skal inn i bygget. Og dere trenger jo da det beste av det beste. Dere jo det beste av det beste, men dere trenger flere med dere. Har dere den kompetansen som skal til? Vi har god kompetanse på de områdene som vi i alliansen representerer, men vi trenger helt sikkert mer. Vi vet at vi trenger supplement på byggeautomasjon og styringssystemer for bygg. Vi kommer til å trenge å utnytte en del leverandørindustri som ikke på banen i dag. Og vi ønsker oss brukere som utfordrer oss på hvordan funksjonaliteten i bygget skal være, sånn at vi kan tenke driftsøkonomi i det vi designer. Bra. Da går vi videre til Entra, som skal eie og drifte eiendommen i Trondheim. Og vi vet at det handler om motiverte leietakere når det gjelder plusshus. For det ikke bare å flytte inn et plusshus. Det man må være en spesiell type leietakere. Vi vet for eksempel at fra vårt hus i Tyskland i Bellenberg, så tok det lang tid før de ansatte som jobber der sluttet å skru på bryteren hver dag når de kom på jobben. For selv om det var sollys og naturlig belysning der, så skrudde de hver dag på bryteren. Så det sånne ting som handler om å motivere leietagerne. Så da spør jeg deg, Bjørn, har dere motiverte leietagere i Trondheim? Vi har ingen på plass enda, men det ville jo ikke vært særlig bra for Trondheim hvis det første plusshuset skulle havne i Bergen eller Oslo. Så vi føler oss helt trygge på at i Trondheim, Norges teknologiske hovedstad, så finnes det motiverte leietagere som interessert i dette her. Hva slags type leietagere det du ønsker deg? Hva det som passer? Et sånt hus det bygger opp under virksomheten som skal være der. Så her kommer det inn leietagere som har miljø i fokus i sin virksomhet. De kommer til å få egen kompetanse av å bo i et sånt hus. Og de kan til og med kanskje få bedre omdømme. Så her kommer det nytenkende leietagere som har miljø i fokus. Du sier at det lønner seg, men kan du si litt om hva potensialet rent klimamessig? Ja, vi har jo hørt før at bygg bruker ca. 40% av verdens energiforbruk. Hvis vi ikke gjør noe med det, så vil bygg alene i 2050 bruke like mye energi som hele verdens forbruk i dag. Så her det litt å ta i. Kjempepotensial. Nybygg, som vi har snakket om til nå, det jo vel og bra. Men hva med alle de byggene som allerede bygget? Ta en titt på dette. Thank you.
Det er åpenbart, som vi ser, at noe må gjøres. Og Bjørn, du har faktisk en nyhet til oss i dag, du. Det har jeg, og jeg er veldig glad for å kunne annonsere en skikkelig ambisjon. Vi har nå tenkt å lage plusshus av et eksisterende kontorbygg. Det har vi planer om å gjøre på Kjørbo i Bærum. Så spennende. Er det første type plusshus man gjør av rehabiliteringsprosjekter? Ja, så vidt meg bekjent, så har ingen greid å forvandle et eksisterende kontorbygg til et plusshus. I alle fall ikke i en sånn stor skala. Og jeg er helt sikker på at i Norge så er det ikke gjort før. Så det er ganske ambisiøst, et ganske ambisiøst mål. Og hvordan skal dere få det til? For å få til dette så skal vi selvfølgelig bruke den beste kompetansen som vi har blant disse som er her, hos Hydro, hos Snøhetta, Skanska. Vi skal bruke Zero sin kompetanse, vår kompetanse i Entra. Og i motsetning til i Trondheim, så har vi faktisk en motivert leietager med oss i dette bygget. Rådgiverselskapet Asplan Viak skal flytte inn, og vi skal ha med de på laget i prosjektet, hvor de skal bidra da med sin energi- og miljøkompetanse. Veldig ambisiøst, veldig bra. Vi har hørt mye om ambisjoner og visjoner tidligere i dag, og syv PR og alt som er. Men jeg lurer på, har Powerhouse, ikke sine egne syv PR, men har dere i Powerhouse, har Powerhouse sin egen visjon? Altså i Powerhouse så har vi en visjon om at alle bygg skal produsere mer fornybar energi enn det forbruker. Det er jo en ambisiøs visjon. Meget ambisiøs. Veldig bra. Og så er det også mulig å finne frem til hva Powerhouse driver med fra og med i dag. Det kan dere se på vår splitter nye hjemmeside, som er helt fersk. Den er så fersk at den går live akkurat nå, så ta en titt. powerhouse.no. Da, takk til Bjørn, og helt avslutningsvis så skal jeg gi ordet tilbake til deg, Einar, Zero-sjefen, og jeg lurer på, skal Powerhouse gjøre dette helt alene? Redde verden helt alene? Nei, det håper vi jo ikke da. Altså, i Powerhouse, så nå har vi på gang to prosjekter. Kanskje blir det noen flere etter hvert, det håper i hvert fall jeg. Men det er klart, altså, byggbransjen og hele eiendomsbransjen, er klart, den er jo mye større enn vi som står her. Så vi må jo få med mange flere. Så alle som er involvert i den bransjen ønsker jo vi etter hvert at skal ta skrittet mot plusshus, og etter hvert kanskje helt ut til plusshus. Men det som uansett vi kan bidra til er jo at vi flytter, at vi klarer å flytte standarden for hva som er bra i bransjen. Altså når vi flytter hva som er det aller beste, så flytter vi også hva som er det å være gjennomsnittlig, og vi flytter det som er å være dårlig. Så selv om vi bare kan stå bak et begrenset antall bygg, så tror vi at det vi gjør i Powerhouse er med å endre hele byggebransjen i Norge. Så det, og kanskje i verden etter hvert. Så det må i hvert fall være ambisjonen, og det er i hvert fall derfor vi er med i Zero. Fordi vi ønsker å endre byggebransjen til at bygg faktisk i fremtiden kan være noe som produserer energi. Jeg må løse problemet i stedet for å bruke energi. Det var en utfordring til alle dere. Da gjenstår det bare for meg å si lykke til Powerhouse, og vi ses igjen. Takk.